Belli. Eh, det var pudringen som vi da kikket på der. Jeg vet ikke om vi har fargeversjonen inne, men det ser ikke sånn ut. Den er sikkert utlatt. I alle fall, det som var, var det at i 1986 så kom denne serien, og det er altså en firehefter serie, som er skrevet og tegnet av Frank Miller, og hvor hvor Klaus Jansson hjelper til med rentegningen. Og sammen med Alan Moore og Dave Gibbons sin serie Watchmen, så snudde den alt som hadde med superheltserier å gjøre fullstendig på hodet. Fordi at da gikk det fra superheltserier, gikk jo fra da fra å være noe som unge leste til voksne i aller høyeste grad kunne sette pris på. Og som sagt, dette er da svart-hvitt versjonen. Fargeleggingen er gjort av Lynn Moale, som Frank Miller senere giftet seg med. Gjennom skilt, selvfølgelig. Det er jo ingenting som varer lenger. Og dette er da en serie om Batman som da har lagt opp, eller sånn, har gitt seg som Batman, og bare skal være Bruce Wayne, og som da plutselig har funnet ut at det er noe fundamentalt som mangler i livet hans. Og selvfølgelig så er det som mangler, er det at det å være Batman, og denne utgaven av Gotham, altså byen, er det som er mye råd og mye mer voldelig, og du har ungdomsgjenger som gir hverandre poeng når de da dreper uskyldige mennesker, og så er det flere av de gamle skurkene, superskurkene, som dukker opp, og en for oss så, det inntrykket som den da vanligvis ikke får, nemlig det at før dette så var det jo slik at Superman og Batman var jo bestevenner. De er ikke her. Her er de på hver sin ende av spektret, men sånn. Batman er jo utenfor loven, mens Superman er en lakei for myndigheten. Og som sagt, denne var for min del så tror jeg nok denne serien, og en serie som vi kommer tilbake til senere, nemlig man gjorde tidligere, nemlig Daredevil, var det som gjorde, og sammen med Watchmen selvfølgelig, var det som gjorde at interessen min for amerikanske tegneserier økte, og hvor jeg kunne se at alle potensialer i amerikanske serier, og hva de har blitt til siden. Og ja, hva skal jeg si for en ting? Den ser du aldri blir lei. Det er jo kommet to oppfølger, da. Så vi skal bare fort gå gjennom det. Ok, men dette er i hvert fall fargeversjonen, så da kan vi jo se slik den var opprinnelig. Åh, yes. Nei, det er gulten. Nå har vi der. Dette er del 2. Og som sagt, den er generelt mislikt, eller sånn. Og jeg skjønner ikke helt hvorfor, fordi jeg synes den er ganske ok. Jeg synes kanskje slutten er en smule søkt, men ellers så synes jeg... Det han også kan si er jo veldig at her har han ikke med seg Klaus Jansson, så det er bare han som tegner. Og at streken er litt mer utflytende, det kan man gjerne si. Og så kommer det til, som er The Dark Knight Master Race. Her skriver Frank Miller i samarbeid med Brian Azzarello. Og så er det Andy Kubert, Klaus Jansson, som da tegner. Pluss at Miller selv tegner. Her ser vi et eksempel på at Miller har tegnet. Men hovedsakelig Andy Kubert da, som tegner. Denne er vel av de tre jeg liker minst, tror jeg. Spesielt også dette med Master Race. Men skal jeg si for en ting? De har i hvert fall vært å få med seg. De er en fin av.